Den kabelen her har de fleste liggende. Jeg vet hva det er, for jeg har hatt veldig mange av de liggende, så jeg har bestandig tatt vare på dem, jeg har aldri hatt bruk for dem før nå. Så det jeg skal lage er da gjøre den her om til en forenklet versjon av denne. Den her kjøpte jeg på internett. Fungerer veldig fint, men den har både mic in og høyttaler ut. Den trenger jeg ikke, fordi at ingen av videoprogrammene tillater deg å høre på samtidig som du tar opp. Så da er den egentlig verdiløs. Så dermed så vil jeg ha den vekk. Men den her var ganske, den kostet, det var vel under 200 kroners grense, men den koster jo litt, så det er kjedelig å være nødt til å ødelegge den. I stedet for så tar den her, som jeg ikke har bruk for på noen som helst måte, og tar og gjør den om. Og det er det jeg skal gjøre nå. Den røde pluggen i de her. Altså ikke den gule, og ikke den hvite eller svarte, avhengig av hvilken type du har, men den røde, som da er den som er tilkoblet den innerste punktet på pluggen. Det er mic-inngangen til blant annet da iPhone. Så den ledningen jeg skal ta vare på. Det har jeg nå allerede gjort med en annen kabel her, for det er som sagt veldig mange av de her, så jeg gidder ikke å ta den nå. Det jeg har gjort er å klippe av den gule og den hvite kabelen, og la den røde være full lengde. Du kan jo selvfølgelig sette på hvilken som helst annen overgang som passer til den mikrofonsystemet du har. Det finnes jo hundplugger til vanlig mini-jack for å koble til en mikrofon med mini-jack, men jeg velger da å bruke de her for at jeg bruker litt proffere mikker. Her er da blant annet en Sennheiser. Det er en veldig god mikrofon som fanger opp lite støy rundt og er veldig retningsvirkende på, og dermed fint å unngå å få for mye støy fra omgivelser og sånt. Noe som er et problem med den innebygde telefonen fra, eller mikrofonen, unnskyld, mikrofonen på mobilen. Så, det jeg skal gjøre da, når jeg har da klippet av de to ledningene som jeg ikke trenger. Nå låter denne være litt lang, men den skal jeg forkorte senere. Og det som er veldig viktig, som alle som noen ganger har loddet sånne XLR-plugger, har gjort den tabben, så er det, skal vi se, nå blir det bare tull her, sånn er når man skal holde kamera i ene hånda og filme med den andre. Den har da en, den her er den som låser fast kabelen, den og den hylsa her er veldig viktig å tre inn på den kabelen du skal lodde før du starter. Fordi at når du har loddet på kabelen eller pluggen, så er det for sent. Da får du ikke de på igjen. Så da må du lodde opp og så begynne på den igjen. Viktig. Tre de på først. Sånn, da har jeg fått kameraet montert opp sånn at jeg slipper å sitte og holde det. Det jeg skal begynne på nå er å frigjøre ledningen ytterst her. Nå tar jeg bare en forsiktig kutt langs i det svarte her, sånn at jeg får frigjort den her. Det ene er skjermingen rundt, og det er den ledningen inni. På den her så vil det være, den blå er den tappen, og det er skjermingen som går rundt her. Det er de to vi har å bruke. En sånn XLR-kontakt har tre punkter, i tillegg til skjerming rundt. Nå skal vi bruke bare to ut her. Og det vi skal gjøre er at nummer to, den som heter to der, der skal den ledningen her loddes på, og skjermingen her går inn på nummer tre. Nå har jeg allerede gjort det her nede, skal vi se. Så det, der skal jeg nå lodde den her på. Det første jeg må gjøre er da å frigjøre kobberet på den her. Bare kutte forsiktig langs kanten. Det er helt sikkert noen andre som, hvis noen som ser det her, som er mye flinkere enn meg til det her, men jeg er selvlært, så da blir det noe sånn. Skal vi se. Det jeg gjør da, er at jeg bretter den inn litt sånn der, at jeg får en litt større loddeflate. Og den skjermingen rundt. Jeg bare samler de ledningen der, krøller dem sammen. Passer på at jeg har den sånn cirka like lang, sånn at den er lettere å få ned i hullet. Sånn der. Og så kommer
selve loddedelen. Det jeg gjør da er å, når jeg hadde litt grann loddetinn I det punktet der, kanskje litt vanskelig å se, men jeg tror jeg tar noen bilder som jeg legger ut samtidig, så den, I samme bloggen, så du kan se det litt tydeligere der. Skal vi se. Lodde den. Og siden dette en mikk, så det litt viktig at du har godt feste, fordi at den blir fort veldig mye røsking I kabelen, for at når du ute og bruker den, og du gjør intervjuer, så det fort at den ledningen hekter seg fast I ting, og den skal opp og ned av baggen og sånt. Så det litt greit å ha lodda den ordentlig fast. De her, sånn som de her proffkontaktene her, så det veldig mye å gå på. Fordi at de veldig stor. Hvis det her hadde vært en liten sånn hundplugg av den typen som da, som mini-jack, så ville loddepunktene være ganske mye mindre, men det fullstendig mulig å gjøre det. Det bare det at du må være litt mer forsiktig og litt mer fingernem og ja, det litt mer tricky, men det går. Det prinsippet akkurat det samme. Nå tar jeg bare på litt ekstra loddetinn der. Ja, det deilig lukte av loddegass som kommer opp I trynet. Tinn. Sånn, da den lodda på. Bare pass på at den sitter ordentlig, at du ikke har... Hvis du varmer for mye, så vil plassen begynne å smelte oppover her, og da blir det litt sånn, kan man få kontaktproblemer og sånt, så vær litt forsiktig. Som sagt, det her ikke noe jeg gjør til vanlig, det her bare et lite hobbyprosjekt, så... Det helt sikkert noen av dere som ser det her som atskillig flinkere enn meg til å lodde og holde på med det her, men hvis man ikke prøver, så får man ikke til. Skal vi se. Sånn, da det bare å passe på at du har det her linet opp ordentlig. Sånn, sjekk at du ikke har noe brudd, og sånn, den sitter. Da har den her et spor den skal inn I, skal vi se. Og her ser du grunnen til at jeg sa det, at du måtte sørge for å tre de her på forhånd, hvis ikke så hadde du ikke fått gjort det. Og det akkurat dette tilfellet de fleste som noen gang har holdt på med det her, oppdager, ei, den skulle jeg ha gjort, og så må man begynne på nytt. Og det litt kjedelig, sånn. Pass på at ledningen ligger pent I den klemma der, sånn at den fester seg best mulig. For den ganske stor og tung den her, så derfor det viktig at den må sitte godt I selve ledningen. Så det bare å skru den på. Sånn. Da sitter den der. Så kan jeg plugge til den proffemikken her. Sånn. Så da bare føler jeg den ledningen her, så kan du få se hvordan den blir sendt ut. Dermed har den nå en fin ledning. Enkel, tynn, fleksibel ledning som lett å koble til iPhone. Hvis jeg nå kobler den til der, så går jeg på et program der, så kan vi se om det her fungerer. Sånn. Sjekk at den her på. Skal vi se. 1, 2, 2, 2, 2. Ja da. Den litt sånn etterslag på den her, men du ser nå at det utslag på den her. Og dermed så har jeg nå en ekstern mic koblet til iPhone og kan ta opp mye bedre lyd. Så fort var det gjort. Men så kommer vi over til neste del som jeg skal vise. Det eller min måte å prøve å få det her til å se litt penere ut. Og for å unngå at man får en kortslutning I hodetelefonutgangen som her. For her har jeg jo bare kappet av ledningen, så der kan det bli kortslutning. Og det tror jeg ikke telefonen synes så veldig morsomt, så derfor skal jeg prøve å gjøre det her så litt penere og mer sikkert. Jeg vil gjerne ha den så kort som mulig, for at jeg skal... Den her jo bare I veien, så jeg vil gjerne ha den så kort som mulig, men jeg vil ikke ha den før kort, for jeg må ha litt grann... Jeg skal bruke et sånn plastikk eller sånn gummimateriale som jeg skal kle på den her... som et ganske nytt produkt, som jeg nå ikke husker, men det kommer informasjon om det etterpå, skal vi se. Da det bare å frigjøre den kabelen litt, sånn.
trenger ikke så langt. Jeg skal bare ha en liten bit som stikker ut. Sånn. Da kan jeg få den her. Det blir litt grann rot når man setter den her og skal bare kastes rundt og fant ut om man skulle lage video. Dette er første gang jeg gjør det, så da er det... Får dere unnskylde meg. Som dere ser her, så er det akkurat det samme måten som i andre enden. Det er en hovedleder midt i, og så stikker de her skjerminga ut på siden. Jeg vil jo unngå alle muligheter for at det blir noen kortslutning her, så... Så bare pass på at du får med alle de der de delene der. Så alle de der, kan vi se, den der nettingen egentlig, som det fungerer som er skjerming på yttersiden. Den tvinner den jo, ikke for at jeg skal ta vare på den, men for å få den lettere å klippe den vekk. Da klipper den så kort som mulig, så tett på her. Sånn at de ikke kortslutter overfor hverandre. Jeg vet ikke om det har noe å si, men jeg har i hvert fall ikke lyst til at det skal skje. Sånn, så er de her litt unødvendig lange, så jeg kan ta dem litt kortere. Sånn, og så kommer det neste. Da skal jeg bruke et sånt gummimateriale for å fortsette pluggen ut litt her, sånn at den blir en penere overgang, og de her blir skjermet og ikke får noe fukt til og sånt. Dette er det produktet jeg tenkte jeg skulle bruke for å prøve å lage en penere kant på den her. Det heter Suguru, som er en self-setting rubber. Jeg har testet det ut en gang før, og det virket ganske kult. Så jeg skal ta og legge til en link til test av det produktet på din side, som jeg for øvrig jobber på. Men dette er da mitt lille hobbyprosjekt. Skal vi se. Sånn, svart fin masse her. Nå har jeg da tre sånne her som jeg laget, så jeg skal ta og dele den her bare i tre, sånn at jeg får en bit hver. Skal vi se hvordan det her fungerer. Skal vi se. Det jeg vil jo ha den så tett som mulig, sånn at jeg er sikker på at det er ordentlig tett rundt der. Så klemmer jeg den kanskje litt, skal vi se. Dette er et produkt som skal herde i 24 timer, og da blir det et ganske holdbart materiale. Bare prøve å få det så pent som jevnt som mulig, for jeg vil jo at denne skal være ikke se så amatørmessig ut når man er ute på jobb. For jeg lager jo dette for at jeg skal bruke det i jobben. Det er veldig greit å slippe å drasse med seg et stort videokamera når man bare kan ha det på iPhone. Noe sånt. Det er ikke den beste kamera å bruke denne her, for det blir litt veldig mye vinkel, men skal vi se. Vi ser den der. Det er godkjent. Sånn. Da skal denne flotte ligge og tørke til han har herda ferdig om 24 timer, eller noe sånt. Så får man se. Da kan man helt skjære litt av den hvis man skulle trenge det, men sånn. Da var det her, og skal jeg fortsette med det her på de andre også. Men det trenger ikke du å se på det her nå, så vi kan si oss ferdig. Da er herved laget en mic-kabel på, ja, brukte ikke så lang tid. Som koster en par hundre kroner ellers, men bruker det man har. Takk for at du så på. Og... Jeg kommer tilbake sannsynligvis med noen flere sånne små morsomme ting etter hvert som jeg finner ut hva jeg har lyst til å gjøre.